I året 1370 satt dronning Margrethe på Akershus slott og dikterte brev til sin mann kongen om at hun og tjenerne sultet. Akershus slott var kaldt og rått og lite egnet som bolig. Margrethe var 17 år og gravid. Statskassen var tom, og pest herjet Oslo for tredje gang siden svartedauden 20 år tidligere. For de fleste av hennes undersåtter i middelalderen var nok forholdene enda verre. Gjennomsnittlig levealder på denne tiden var trolig under 30 år, og halvparten av barna døde i løpet av første leveår. I Europa kalles tusenåret mellom ca. 500 etter Kristus til ca. år 1500 for middelalderen. Den deles inn i tidlig middelalder, høymiddelalder og senmiddelalder. Her i landet regnes middelalderen fra vikingtidens slutt, ca. 1100, til reformasjonen i 1537. Middelalderen sammenfaller med kirkemaktens fremvekst i Europa. Klostre og kirker ble etablert, og Norge fikk en samlende sentralmakt, et kongevelde etter europeisk tradisjon. De første byene ble etablert, og middelalderen var en blomstringsperiode økonomisk, politisk og kulturelt. Med kirken og kongemakten ble europeisk steinbyggeskikk innført, og handelen blomstret. Folketallet økte, og omkring år 1300 var det ca. 450 000 innbyggere i Norge. Oppgangstidene fikk imidlertid en brå slutt med svartedauden på midten av 1300-tallet, som mer enn halverte folketallet. Kongelige som dronning Margrethe var trolig både lese- og skrivekyndige. Dette var ellers noe som først og fremst bare de geistlige behersket. Klosterskoler drev primært med presteutdanning, og bare for gutter. Kunnskapsnivået i samfunnet var lavt, og overtroen florerte. Det var intet helsevesen, og kalde og trekkfulle hus førte til at gikt ble en folkesykdom, og dårlig hygiene gjorde at skabb, lus, lopper og smittsomme sykdommer florerte. Utenfor byene var de fleste fiskerbønder langs kysten, og bønder i innlandet. Ved reformasjonen i 1537 mistet kirken mye av sin politiske makt. Kongemakten ble styrket, og man fikk fremvekst av en ny klasse i byene, borgerskapet. Med den katolske kirkens svekkede makt nådde endelig renessansens ideer Norden, og middelalderen som epoke var over.